Det har vært eventyr av en jobb, og et privilegium å få lov å holde på. Det må jeg si. Big bros! Topp stemning på Hålandsdalen leirskole. I år er det 50 år siden Bergen kommune kjøpte stedet, og flere generasjoner bergensere har vært på leirskole her inne. Nei, altså, han virker mye mer moderne. Du må nesten ha pusset den opp. Men det er jo ganske kult å tenke på at den er ganske mange år eldre enn alle her. Guttene er borte. Du ser rett bort på... I undervisningen legger leirskolen vekt på lokal historie. Blant annet padler elevene kano inn til Kikedalen. Her får de blant annet lære om svartedauden. Levende illustrert av leirskolelærer Inge. Ja, så de står i det samme segnet at de hørte dødsskrikene fra Kikedalen. Helt ut i Jøen, 3 kilometer lenger ute. Da hører de dette. Utradisjonelle klasserom og utradisjonell formidling. Men så er det også en dramatisk historie. Jeg pleier jo av og til ved frokosten å si at nå skal de der. I gammel tid så var de helt sikre på at ikke de kom levende derifra. For det sier sagnet. Ingen kom levende fra Kikedal. Men dere skal spise middag 6. Anne Martinsen har vært i Hålandsdalen i 45 år. Først som lærer og siden som rektor. Mye er likt, men én ting har endret seg. Elevene trenger mer oppfølging. Adferden synes jeg er minst like god. Men etter koronaen så tror jeg faktisk at jeg vil si at flere elever og kanskje flere foresatte er mer sånn at de har behov for å ha kontroll og ha dialog med de hjemme eller de på leirskolen. Altså det er mer hjemlengsel, tror jeg. Bergen kommune kjøpte gamle Hålandsdalen fjellstue i 1972. Både til leirskole og sommerleir for personer med utviklingshemming. Årlig er mer enn 3000 elever innom leirskolen. Siden starten har 80 000 skoleelever vært på leirskole, og 3400 har vært på sommerleir. Her kommer bussjåfører som forteller, lastebilsjåfører og melkebilsjåfører som sier «Jeg har vært her selv». Vi gjorde det og det. Hvor er mitt rom? Og det er visjonen vår, læring for livet, at det skal være slik at de aldri glemmer, men at det har vært gøy og en storveis positiv opplevelse i livet. Fotballspilleren Roy Vassberg, han var her på leirskole veldig lenge siden. Det er jo 40 år siden. Grunnen til at jeg husker det er jo fordi at jeg fikk den der kolben i hodet. Vi bruker jo holdhus i gamle kirke her nede i bakkene. Og der hadde de tøv som var fast den kolben oppe i kirkeklokken. Og så skulle vi få lov å prøve den. Og de slo og styrte i vei, og de sa kling, kling, kling. Jeg får en smell i hodet mitt, og så er jeg nede på gulvet der. Og da hadde vi fått den kolben inn i kirkeklokken i hodet. Det var en Guds lykke at det gikk godt. For den traff på utsiden av hodet hans sånn. Han, kameraten min, han hadde fått opp hånden sin da. Og om han hadde fått tatt av noe ut av smellet, det er jeg usikker på, men... Uansett så var det bare noen stinger mot å sy. Det var ikke verre enn det. Og han ble sydd på kjøkkenbordet, inn på hovedkjøkkenet, i den gamle bygningen da. Og legen kom, sydde noen sting. Og dagen etterpå så var det ut på tur. Og jeg tror ikke det ble skrevet skademelding. Sånn var ikke den gangen. Vi var litt hardere bygget den gangen der. Bergen kommune er en av få kommuner som eier og driver sin egen leirskole. Bergen kommune er helt i en særstilling med at den driver leirskole året rundt for egne elever. Og her er plass til alle. De såkalte urolige elevene, de som ikke trives i klasserommet, de ser vi veldig lite av her. Mens de som er skoleflinke til vanlige kanskje, eller du ikke ser i den ordinære skolesettingen, kan ha utfordringer de kommer frem med når de er på leirskole. Jeg synes jo det var en positiv greie. Og i ettertid så er du mye mer takknemlig for den enn hva du er akkurat der og da gjerne. Men sånn er det med alt. Vi blir jo litt gråere og klokere med årene. For rektor Anne er det blitt så mange år at det snart er tid for å gi stafettpinnen videre. Jeg er 70 til jul. Da er det slutt. Da må det være slutt. En tid for alt. Jeg er kry over det som er blitt her. Og jeg vet at de tilsatte her vil gå videre med det og jobbe i de sporene.